champions, take the field down. Unify us, make us feel proud. In the streets, our heads are lifting. As we lose our inhibition, celebration, it surrounds us. Every nation, all around us. Sing forever young, singing songs underneath the sun. Let's rejoice in the beautiful game. Da er vi i siste dagen på DFK, nå er ikke fotballskole. Vi har hatt tre fine dager her. Ungene har holdt på fra sånn i 8:30 til 2:30 hver dag. Vi har 120 unger i år. Det kommer, vi må snart lære. Vi kommer 20-30 unger som vi ikke hadde forventet første gang, men det er bare hyggelig. Det er kjempeflott. Så det har vært masse aktivitet her nede. Vi har vært godt skodd i forhold til å ha gode ledere og trenere. Hele avstanden til Drammen har vært her på onsdag og fordelt på onsdag og torsdag. Juniorlaget til DFK har vært her torsdag og fredag i dag. Og så har vi samarbeidet litt med Glassverket, som også har stilt med gode ledere. Så det har vært nesten dobbelt på, ja, to ledere på ti barn stort sett hele uka her. Og da får ungene god kvalitet og blir følt opp godt. Vi har fokuset på disse dagene er hele tiden ballbehandling. Det er stort sett det vi jobber med hele veien. Vi har et fast sett som alle gruppene jobber etter. Og så er det en utvikling i vanskelighetsgrad fra onsdag til fredag. Så i dag så er det veldig mye forskjellige småspillsekvenser som du skal ta igjen, både alltid fra passning, medtak, finter, vendinger som man jobbet med da opp imot i dag. Så vi føler at vi har en god utvikling, og nå går vi snart inn i lunsjen vår, og da etter det så er det store høydepunkter da. Da kommer brassesparka og volleyskudd da, og så er det internkamp her, og det, da blir stemningen høyende på feltet her. Så er det til syvende og sist litt utdeling av premier i form av gensere, alle barna får baller, drikkeflasker, og selvfølgelig diplom. Den er viktig.